Ungdom i dag. Vi påvirkes av hverandre, og vi påvirkes av alt rundt oss. Vi lever konstant etter et ønske om å lykkes og å prestere, enten det er for vår egen del eller for andres. De forventningene vi stiller til oss selv og til andre, er med på å skape vår identitet, hvem vi er og hva folk tenker når de hører navnet vårt. Ungdom i dag føler på press. Kroppspress, skolepress, klespress, press til å prestere. Press kan være en god ting som hjelper deg å nå mål, men press kan også skape usikkerhet, dårlig selvfølelse og følelsen av å ikke lykkes. Dette er Ungdom anno 2017. Hvem er det som skaper presset? Hvor kommer det fra? Hvordan oppfatter ungdom presset? Jeg heter Kimmy. Jeg går på Amalie Skram, VG2, og jeg tar realfagslinje. Jeg våkner 6:30 hver dag. Hvis jeg våkner litt tidligere og øver litt tidligere, litt før timen da, så får jeg mer ut av dagen enn hvis jeg hadde våknet litt senere. Føler jeg får mer kunnskap ut av å våkne tidligere i stedet for da. Bruker den ekstra tiden jeg har på å da fortsette å utvikle meg i de forskjellige fagene og gjøre det best mulig da. Oppnå toppkarakter om jeg prøver i hvert fall. Press er vel egentlig noe av det som jeg synes det er vanskeligst med å være ungdom. Dette med skolepress, press til å være flink, det er press til å liksom være på en spesiell måte. Det er press til å liksom ikke være så annerledes egentlig. Jeg heter Mathilde Marron, jeg er 17 år. Og jeg kommer egentlig fra en liten øy utenfor Os. Det var mange typer press, vil jeg si. For eksempel sånn skolepress, og alltid være flink på skolen. Eller klespress, og ha de rette klærne. Egentlig bare press for å alltid gjøre det beste du kan. Grunnen til at jeg liker å trene så mye, kom på grunn av at jeg har følt presset for å gjøre det. Min motivasjon er egentlig frykten av å ikke oppnå noe jeg lykkes med, noe jeg har lyst til å fortsette med. Føler at jeg ikke kan liksom jobbe videre med livet mitt, fordi jeg har gjort et dårlig innsats fra før av. Og se tilbake og tenke, ok, men du har gjort en dårlig jobb. Hvem føler du skaper dette presset da? Ungdommen, rett og slett. Et flertall av folk. Jeg tror at press kommer fra veldig forskjellige, eller mange forskjellige steder. Jeg tror noe av det største presset som jeg kjenner på kommer ifra stort sett sosiale medier. For eksempel konseptet FOMO, Fear of Missing Out. Det har jeg kjent på selv med at jeg kan se på alenetid som en veldig gøy ting i et sekundmøte, og bladd gjennom Instagram kan du se på det som litt sånn at det er dumt at jeg ikke fant på noe annet å gjøre på. Tenker du at det er noe man kan gjøre for å på en måte motstå dette presset, eller? Vel, hadde det vært noe som man kunne gjort, så hadde det sikkert blitt gjort allerede. Mm. Men det handler vel egentlig kanskje mest om å ikke bry deg om dette presset. Vær unik, vær det du vil være, for all del. Det er jo det som er viktigst.